Hei Lennart, hva gjør du her i Frankrike? Nei, det lurer jeg på. Neida, nå har vi byttet ut båten med bil. Nå er vi på VM-rund i Rallycross her i Frankrike. 22 grader og ja, nå skal Tommy Rustad kjøre i dag siste løpet annet da, i VM i Rallycross. Så da er vi her 40 stykker fra ÅTB. En kjempefin gjeng som er på tur og solen skinner. Så vi gleder oss nå til Q1 og er på med oss der og håper vi klarer en semi. Det tar vi som gull her. Hva er programmet deres her i dag da? Nei, i dag, det som vi nå har, sitter vi her på en lunsj bak oss her nå med Vittelt og Løgstern. Så nå venter vi på om 3 kvarter og begynner første omgang. Vi er med oss der, og så tar vi programmet videre og håper vi klarer å få til noe godt. Kos dere. Takk for det.